dere som skal opp etter meg. Det glatt noen steder her. Vær forsiktig. Jeg heter Arne Melsom. Jeg nestleder i Hongkong-komiteen i Norge. Og tusen takk for at jeg fikk komme. Takk til alle som her for å markere at vi står imot overgrepene i Kina. Det har vært flere politikere som har snakket før meg, og i den forbindelse så kan jeg begynne med å tenne en fakkel for prodemokratiske politikere i Hongkong. De ønsket å stille til valg i 2020, prøve å vinne flertall, og for det må de nå sannsynligvis sitte minst 6 år, kanskje opp i livstid i fengsel, bare for å prøve å bli valgt. Sånn kontrastene blitt. Så har jeg valgt ut en spesiell person som jeg ønsker også å hedre, nemlig Gui Minhai. På ferie i Thailand høsten 2015. Så får jeg nå opp den andre rare meldingen her. Men i hvert fall, da han var der, så ble han kidnappet av kinesiske myndigheter, ført til Kina. Han havnet i de svarte fengslene der, ble sendt foran TV med en tvangstilståelse, og han ble jeg skal få opp denne, for ellers så blir det bare råd. Jeg får bare beskjed om at Siri ikke tilgjengelig. Og det greit, Siri. Ja, kanskje hvis du gjør det, så... Ja. Gui Minhai en svensk statsborger som jobbet med regimekritisk litteratur i Hongkong. Og etter denne bortførelsen som jeg nevnte, så ble han da vist på TV i Kina. Og vi vet da ikke hvordan tilståelsen ble frembakt, men ofte kommer disse tilståelsene etter tortur og tvang i de svarte fengslene i Kina, der hvor man kan holdes i månedsvis uten kontakt med noen advokat, uten kontakt med familie, uten noen påtale. I 2018 så sendte svenske myndigheter en lege fra Sverige til Kina for å sjekke Guis helse. Men kinesiske myndigheter nektet Gui å møte legen. Så i 2020 ble han dømt på nytt til 10 år i fengsel i en rettssak avholdt i skjul for myndighetene i Sverige, der han altså var statsborger, for en fabrikkert anklage om å ha overlevert etterretningsmateriale til fremmede makter. Både legevisitnekten og diplomatrepresentasjonsnekten eklatante brudd på Wien-konvensjonen fra kinesiske myndigheters side. Gui Minhais historie viser dermed hvordan kinesiske myndigheter ignorerer rettigheter til mennesker og nasjoner i sin søken etter å stanse frie ytringer. Og denne praksisen en tragedie for det kinesiske folk. Og selvfølgelig dette en aldeles forferdelig sak for Gui selv, som har fått mange år av sitt liv ødelagt, og for hans 27 år gamle datter som bor i England, Angela. Mitt navn Torleif Svelle, leder i Senterungdommen. Og jeg kommer fra Lillehammer, en OL-by. Så det som ligger foran oss skal jo egentlig være en stor vinterfest. Men Kinas måte å gå fram på overfor egne innbyggere, uigurer, og hvordan Kina som stat behandler også folk i andre land, det skaper en mørk skygge over det som egentlig skal være en feiring av idrett og fest. Og vi i Senterungdommen, vi tenner en fakkel i dag for uigurene som kjemper sin kamp, men også for alle de andre som også kjemper en kamp for å få frihet, enten om de bor i Kina, eller om de bor i land som undertrykkes av Kina. Og jeg lei at IOC og andre korrupte regimer gir det som egentlig skal være en feiring av idrett og folk sine prestasjoner, at det har blitt et middel for å renvaske korrupte diktatorer og regimer. Så med det tenner vi en fakkel i dag. Takk. Hei, jeg heter Norzin Wangmogyarong, jeg en tibetaner.
Og jeg tenner en fakkel for mine brødre og søstre i Tibet, som ikke har noe rett. Det er veldig trist at de har ikke noe rett til noe kultur, språk og stemme. Ja, jeg bare håper at I don't know what to say. Really, it's really sad, the situation in Tibet. I'm sorry, I'm just going to take it in English. People don't really talk about it. We're not even allowed to say anything. So I just want to say, please don't forget us. Yeah, and free Tibet. Thank you. Takk, jeg heter Hadle, og jeg leder I KrFU, og jeg synes det først og fremst enormt kjekt å høre på de forrige talerne. Jeg vil bare stille meg bak det. I dag så tenner jeg en fakkel for uigurfolket, som blir behandlet på en helt umenneskelig måte, som blir forfulgt, og som blir satt I interneringsleirer, som helt forferdelig. Jeg tror ikke vi kan forestille oss det. Jeg leste I dag om en lærer, Sidik. Hun var ferdig utdannet lærer, og så blir hun da sendt rett inn I en interneringsleir, og blir da, må være lærer, kinesisk lærer for dette folket. Og måten hun beskriver, de blir satt I lenker uten mat, med helt forferdelige forhold, bor på betonggolv. Jeg tror ikke vi kan forstå det. Så jeg stiller meg veldig bak dette her, og KrFU med å støtte diplomatisk boykott av OL, og helt enig at det et av veldig mange tiltak som vi må gjøre nå, og at ikke vi vil støtte et sånt regime som behandler folk på en trist og en forferdelig måte. Takk. Jeg heter Synnøve Krohn Snyen og leder I Sosialistisk Ungdom, og jeg tenner denne fakkelen fordi vi må stå opp for alle de som våger. Alle de som våger å ta til motmæle og kjempe for sine rettigheter. Idrett, det skal handle om glede og fellesskap. Og når Kina bruker OL til å renvaske seg selv, så ødelegger det alt idretten handler om. Og da det vår plikt å ta til motmæle. For mens utøvere skal konkurrere om medaljer, så blir uigurene utsatt for menneskerettighetsbrudd. Og vi her I Norge nødt til å våge å ta ordentlig innover oss det som skjer, selv om det vondt, og selv om det tøft. For vi skal aldri slutte å snakke om og presse på når vi vet at mennesker blir satt I konsentrasjonsleire og blir satt til å jobbe under umenneskelige forhold for å maksimere profitt for det kinesiske regimet. Man skal aldri behandle mennesker som ting som kan brukes og kastes. Og vi kan ikke la kinesiske myndigheter gjemme menneskerettighetsbrudd bak flotte idrettsarrangementer. Så jeg her I dag fordi vi I Sosialistisk Ungdom krever rettferdighet for alle de som undertrykkes av det kinesiske regimet. Tusen takk. Jeg heter Ane, og jeg leder I Unge Venstre, og jeg vil benytte denne muligheten til å først si tusen takk til Amnesty og til arrangørene, som har samlet representanter fra hele det politiske Norge, fra sivilsamfunnet, fra de viktige frivillige organisasjonene, her for å markere et tydelig standpunkt. Og jeg tenner denne fakkelen som et signal til norske myndigheter. For vi kan ikke godta at diktaturer utnytter internasjonale sportsarrangementer for å skyve vekk oppmerksomheten fra grove menneskerettighetsbrudd som de utøver både mot egen befolkning og mot mange flere. Og jeg glad for å se at ungdomspartiene til regjeringspartiene til stede her I dag. Jeg håper inderlig at utenriksministeren snur og går inn for diplomatisk boykott.
For i møte med så grove overtramp som de begått av Kina, så kan vi ikke holde oss tause. Vi i Unge Venstre, vi står med Hongkong, med Tibet, med uigurene. Vi står med de politiske dissidentene, vi står med opposisjonen, vi står med pressen, vi står med forfulgte minoriteter, vi står her med frihet, med menneskerettigheter, med demokrati, med ytringsfrihet og personvern. Vi står med dere, og vi vil kjempe sammen med dere. Takk. Hei, jeg heter Mathias Romstad og er nestleder i Rød Ungdom. Egentlig så skulle Alberte, som er leder, vært her, men hun fikk korona. Og det fikk meg til å tenke på alle de tidlige legene som Liv Elliang, som var noen av de første ute og rapporterte om korona, som turte å si at nå har vi en sykdom som sprer seg ut og risikerte å bli fengslet av politiet. De vil jeg tenne lys på, de som var tidlig ute og varslet hele verden om at vi har en pandemi som er på vei, som nå er spredd overalt. Og så tenner jeg også et lys da for pressefriheten og for ytringsfriheten. For vi ser at det viktigste middelet vi folka har, det er ytringsfriheten vår, og det er pressefriheten som gir oss muligheten til å stå opp mot en makt. Takk. Jeg heter Marter Ylkot og er fra den norske uigurkomiteen. Jeg er her i dag for å tenne denne fakkelen for professor Ilham Tohti og millioner av undertrykte uigurer. Ilham Tohti er en uigursk professor og akademiker som talte i en årrekke for uigurenes sak. Han har kjempet for grunnleggende menneskerettigheter. Han ville stoppe diskrimineringen av uigurer, og han har gjort sitt beste for å bygge bro mellom uigurer og han-kinesere. I 2014 ble han dømt til livsvarig fengsel. Han er fengslet for å ha benyttet sin ytringsfrihet på fredelig vis. Ilham Tohtis skjebne er ikke annerledes enn resten av uigurfolket. I dag holdes opptil 3 millioner mennesker i konsentrasjonsleirene uten siktelse eller dom. De som har klart å flykte fra leirene, forteller grusomme historier om tortur, jernvasking, tvangssterilisering, seksuelle overgrep og tvangsarbeid. Det kinesiske regimets overgrep mot uigurer er et folkemord og forbrytelse mot menneskeheten. Jeg er her i dag for å tenne den store ilden for ytringsfriheten og alle som lider under det brutale regimet. Jeg håper den ilden som vi tenner, skal bringe håp for oss alle som kjemper for frihet, menneskerettighet og demokrati. Takk. Siste og største og mest symbolske ilden tent bak meg. Vi skal runde av. Det er jo kaldt i Norge, så det er et par ting å si. Det ene er at det er en bøtte der. Kan noen hjelpe dem å ta ut